Hei og velkommen til Learn teknologipolitikk. Jeg er Silvia Seres, og gjesten min i dag er Marianne Synnes Emblemsvåg, som er stortingrepresentant for Møre og Romsdal for Høyre. Velkommen, Marianne. Takk for det. Hyggelig å bli invitert. Det er veldig hyggelig å ha deg her. Du hører at selv om jeg har bodd i Norge i 30 år, så er min utlandske bakgrunn fortsatt synlig i at jeg snubler på øene og æene. Men det ble forståelig til slutt. Marianne, du er, jeg vet ikke om jeg skal si forbilde, eller hva jeg skal si, for jeg tror jeg aldri skal inn i politikk, men du med din doktorgrad på Stortinget er et utrolig viktig forbilde for meg, fordi du viser en sånn vilje for kunnskapsformidling, men også for kunnskapspåvirkning gjennom politikken din. Og noe av dette her har jeg veldig lyst til å grave meg inn i da. Vi kommer til det, og vi kommer til å fokusere på de mulighetene som ligger i digitalisering og helse i forskjellige møteflater. Og så kommer vi til å snakke litt om hvordan det er å egentlig være på Stortinget i disse covid-tider. For det må være litt sånn politikk på steroider og pick your fights utifra muligheter. For det er utrolig mye som er mulig plutselig. Og det blir spennende. Vi strukturerer samtalen i tre bolker. Den første bolken dreier seg om Marianne i politikk. Litt sånn, hvordan skjedde det? Og hva er dine brandfakler og kjepphester? Og hvorfor? Bolk 2 kommer til å være digitaliseringspolitikk à la Marianne. Og der er jeg opptatt om de nye konfliktlinjer. Og så at vi hever oss over litt sånn mer penger til IKT-utdanning og sånt, men at vi snakker om kanskje, ok, det er nye arbeidsplasser vi må ha, men hva er de nye arbeidsplasser, eller hva skal vi med data, spesielt i forhold til helsedata, eller hva skal vi med livslang læring på norsk vis da. Og så er den tredje bolken litt sånn taktikker, hvilke prosjekter, hva kan vi lære av det viktigste? Hva er det viktigste du har gjort da de siste 12 måneder, og hva kan vi lære av det? Ok? Så da begynner vi. Ja. Så da begynner vi med Marianne. Marianne, jeg har en doktorgrad selv, og jeg har forlatt akademia, men jeg har forlatt akademia for å bli en investor, og for å bli en styremedlem, og for å bli en teknologileder, og for å bli en podcaster, for jeg brenner veldig for breddeformidling, popularisering da, av de umulige argumentene som vi holder på med i akademia. Du forlot akademia for å bli en politiker, og for meg høres det livsfarlig ut. Hvorfor? Og hvordan? Ja, jeg vil ikke påstå at jeg har forlatt akademia. Jeg er bare borte en liten stund, for akademia ligger jo mitt hjerte veldig nært enda. Og så folk spør meg liksom, ja, hva tenkte du, hva var ambisjonene for å ta doktorgrad og det? For meg så har det vært bare, jeg har fulgt et løp, og så har jeg tenkt at ja, men det her var interessant. Jeg sto ved et veiskille, jeg kunne ta 4 nye år som viserektor ved NTNU. Vi hadde gjennomført en fusjon mellom høyskole i Ålesund, hvor jeg var rektor tidligere, og NTNU. Og kjente på det at jeg trenger noe mer. Og så hadde jeg tenkt å gå tilbake til faget mitt, som er molekylærbiologi. Og det gjorde jeg kanskje i 2 uker før jeg ble spurt da om jeg hadde lyst til å stille på lista til stortingsvalget i 2017. Jeg tenkte ikke meg veldig lenge om før jeg fant ut at det hørte spennende ut. Det har jeg lyst til å prøve. Så jeg har jobbet politisk, men ikke partipolitisk tidligere, så det var jo et stort sprang for meg i så måte. Hva er det beste og hva er det verste med den nye jobben din? Beste er alle folka som jeg møter der ute. Utrolig spennende å høre hva folk jobber med, hvor engasjert de er på hver sin område, og det gjelder alle områder. Man er veldig opptatt av å få til det man jobber med. Det synes jeg er veldig inspirerende. Ellers så synes jeg det verste er kanskje at man,
man har lyst til å oppnå så mye, og så er det et veldig tungrodd system i politikken. Slik at det er vanskelig å komme igjennom med saker, og det er et stort system, og det er et veldig hierarkisk system. Så det er kanskje det tyngste, ja. Ja, min største utfordring da med politikk, det første at jeg vil antagelig i løpet av en uke sagt noe alt for direkte, ikke sant? Og det andre, det å måtte filtrere seg på riktig vis. Og det andre er at jeg er så utålmodig. Altså jeg tenker at jeg forstår og jeg respekterer at demokratiet fungerer sakte, for ikke sant, du må forankre og du må samle og du må bearbeide og så er det dette maskineriet, mens verden endres så fort. Men hvordan håndterer du den utålmodigheten? Jo, man må jo bare leve, men også må man prøve å påvirke, og det har jeg jo sett at det nytter jo faktisk å påvirke, og det synes jeg er veldig interessant å se. Det var nytt for meg, hvor mye folk der ute kan faktisk påvirke politikken ved å stå på for en sak. Så jeg tenker at man må bare jobbe langs med, og så må man jobbe med flere ulike ting samtidig. Noe får man gjennom, andre ting får man ikke gjennom. Sånn er politikken. Jeg er vokst opp i gamle Jugoslavia, og jeg har på en måte første halvdel av barndommen min vært sånn passe hjernevasket med god gammeldags marxistpropaganda, og andre halvdel av barndommen min har jeg sett veldig korrupte politikere som på en måte fortsatt ganske dårlig bruk av medier da, hvor argumentene var mindre og mindre saklige faktisk, og mer og mer uærlige kanskje også. Og så kom jeg til Norge, og jeg er så imponert. Jeg er imponert egentlig av gode, rene, kunnskapsrike politikere, som alle sammen vil noe bra for vår felles fremtid, og egentlig klarer å samarbeide på en måte som ingen andre politikere i verden klarer, tror jeg. Og jeg digger dere, rett og slett. Og jeg har fått også veldig mye mer forståelse for at politikk er kjempevanskelig. Altså, det er ikke bare et maktspill, men det er et prioriteringsspill. Og det jeg begynner å forstå er at selv i superrike Norge så er ikke statsbudsjettene uendelige, ikke sant? Og det er råhare omprioriteringer hele tiden. Skal helse få litt mer fordi vi lever lenger og mer kan fikses, ja da må noen andre få litt mindre, ikke sant? Og er det klima, er det utdanning, er det liksom, hvem får mindre for at noen andre skal få mer? Og det dreier seg da om hvilke saker er viktigst for vår fremtidig lykke, ikke sant? Og det er et utrolig på en måte, vanskelig puslespill dere prøver egentlig å pusle sammen. Men samtidig så har man da noen områder man brenner mer for da, ikke sant? Og man bryr seg mer om det man kan også. Og der tenker jeg at du har et ekstremt sterkt bein da i helse. Si litt grann da om din doktorgrad og ditt faglige bakgrunn eller akademiske bakgrunn også før jeg stiller deg det neste spørsmålet mitt da. Ja, min bakgrunn er jo molekylærbiolog fra Radiumhospitalet og Universitetet i Oslo. Jeg jobber på Kreftforskningsinstituttet ved Radiumhospitalet. Etter det så har jeg jobbet både i institutt og i UH-sektoren med ulike molekylære problemstillinger, både medisinsk og marint. Før jeg da gikk mer over i administrativ stilling på Høgskolen i Ålesund. Underveis har jeg også vært veldig fascinert av ledelse, og jeg har bygd på da med lederutdanning, forskningsledelse, helseledelse og økonomi, fordi at jeg har sett at jeg har hatt behov for det underveis. Så det har på en måte ja, bygd på jo, men når jeg har hatt interesse for det, da, for å si det sånn. Så jeg skal bare prøve å oversette litt, da, for det er litt jobben min her. Når det dukker opp vanskelige konsepter og begreper, og her var du litt akademiker igjen, ikke sant? Ja. Molekylære problemstillinger innenfor marin og helse. Jeg tenker, og hjelp meg hvis jeg sier det helt feil nå, det er virus og bakterier og litt sånn kjemi rundt dem, enzymer og sånne greier, som da gjør at vi forstår dynamikken i kreft eller dynamikken i lakselus eller næring bedre. Er det sånn noenlunde forklart? Det stemmer, og det som jeg jobbet med i doktorgraden min var jo å se på hva er det som kontrollerer hvor fort en celle vokser i forbindelse med kreft. Da. For da har du jo celler som vokser ukontrollert, ikke sant?
Så vi så på hva det som spirer opp veksten, eller hva det som bremser veksten i kreftceller. I den kjemien vi har i kroppen vår? Ja. Ja, og, ok, der har jeg lyst til å lære mer, men jeg skal prøve å ikke bruke tid på det nå. Og da spørsmålet mitt til deg som politiker, Marianne. Det jeg klarer å lese meg frem til av sånne populærvitenskapelige greier, tyder på at veldig mye kommer til å kunne fikses når det gjelder kreft. Ikke sant? Mer og mer klarer vi å kontrollere, og det gjelder tilsvarende alle de andre store kroniske, ikke mentale kroniske sykdommer. Altså hjerteproblematikk, ikke sant? Vi dør av hjerte, og vi dør av kreft. Og det kommer vi til å kunne fikse i større og større grad. Det betyr at med særlig den gode, sunne livsstilen vi har i Norge, så lever vi veldig lenge. Vi lever lenger og lenger, og dette kommer til å kreve prioriteringer som jeg tror de fleste av oss ikke forstår ennå i helsesektoren. Fordi det er sånn at selv om ting er mulig, så koster ting penger, ikke sant? Og da må du bestemme hvordan du omfordeler da, det som er mulig. Og dette må vel være en ganske saftig sånn, dilemma innenfor fremtidens helsepolitikk. Hva tenker du der? Jo, absolutt, og det er jo et veldig viktig spørsmål i forhold til at vi ønsker å implementere persontilpasset medisin, som det at man skal se på hver enkelt sine egenskaper, hvert enkelt menneske sine egenskaper, og se hvordan kan vi behandle din sykdom best mulig. Og da blir det veldig mange enkelt saker, ikke sant? Og det vil kreve mye større økonomiske satsinger, men jeg tenker det aller viktigste som vi står oppi nå, for nå skal vi jo lande den nye bioteknologiloven, og det er jo det etiske oppi det her. Vi har jo i dag verktøyer til å kurere, som du sier, det aller meste av sykdommet. Vi kan, hvis vi tar tester av et foster før det er født, og finner ut at det har en eller annen genetisk mangel som kan gi en sykdom senere i livet, så kan man redigere det mens barnet ligger i mors mage, ikke sant? Og der diskuterer man hvor langt er vi villige til å gå? Hvor mye skal vi kunne rette på i mennesket før eller etter fødsel? Og vi har jo satt nå en veldig tydelig linje på at det ikke skal kunne gå i arv til senere generasjoner. Nettopp fordi at vi vet ikke hva det betyr hvis vi begynner å tukle med arvestoffer til mennesket. Så det er, jeg tenker, ja det er økonomisk side, men det er like mye etisk side. Hvor mye skal vi, hvor langt skal vi gå for at mennesket skal leve lenger? Veldig flott. Hvis vi nå går litt grann inn mot disse 6 dataspørsmål jeg har. Vi har egentlig rotet oss bort i en av dem allerede, og det er dette her med data og digitalisering. Norge har noen av verdens beste datasiloer innenfor helse. Og jeg er ikke sikker på hva de er, men jeg har hørt argumentet så mange ganger. Jeg er sikker på at det er noe kreftdata som vi har i veldig gode kreftregistre, men så har vi også kombinasjon av det med noen pasientdata. Vi har også generelt pasientdata, vi har noen NAV-data, vi har noen kartdata, vi har noen sikkerhetsdata. Også, Norge har på mange år samlet data på en måte som er veldig strukturert, og veldig åpen. Ikke sant? Vi stoler på at vi kan gi våre helsedata til systemet, og de fleste pasienter eller borgere jeg vet om da, sier bare ja, jeg er villig til å dele dataene mine. Men så stopper dette her opp et eller annet sted i systemet, fordi vi er så livredde for personvern da. Og så Gud forby at mine helsedata slipper ut, for det kan misbrukes. I mitt hode er dette her litt sånn paradoks da, for vi lever i det landet i verden hvor det er kanskje minst muligheter til å misbruke de data på en måte som er virkelig relevant. Ok, så kan kanskje folk finne ut at jeg har en eller annen kreftgene, men jeg får fortsatt helsebehandling fordi vi er alle sammen en del av dette fantastiske felles helsevesenet vårt.
Og det, det første dilemma jeg har lyst til å spørre deg om, det dette her med data som nasjonal ressurs. Og hvordan beveger vi oss mot noe hvor vi faktisk bruker den ressursen til å skape noen, altså kanskje verdens mest effektive offentlig helse? Altså det jo som du sier, vi har jo flere hundre medisinske helseregister, vi har biobanker, det finnes rundt om på de ulike sykehusene eller andre steder, og det jo satt i gang et arbeid for å samle og tilgjengeliggjøre disse dataene. Det jo det som kalles helseanalyseplattformer som nå holder på å utvikles. Og tanken bak det jo nettopp at forskere skal få lettere tilgang til det for å kunne bruke alle de dataene til å utvikle behandlingstilbudet enda et hakk lenger. Og det har jo vært, når jeg hører forskere som snakker om at de ønsker å se på hvordan ulike medisiner påvirker foster i magen på mor, og så har de ventet 5 år på å få tilgang til de dataene, så kan du jo begynne å tenke på, oi, hva om det skader fosteret? Har vi tid til å vente 5 år på å få de dataene? Og det har vi jo ikke. Så det skjer veldig mye, jeg veldig utålmodig på at det skal skje mye mer. Og midt oppi den prosessen så fikk jo WHO det her GDPR-direktivet fra EU, som nettopp går på personvern, ikke sant? Men det systemet som lages nå, det tar hensyn til det. Vi skal ikke kimse av personvern. Vi skal jobbe tett mot det, og dataene skal krypteres slik at de ikke skal kunne føres tilbake til den enkelte person. Men vi må bruke dem for de er fantastisk verdifulle, de dataene som vi allerede har samlet opp. Og det kan ta oss et langt skritt videre i behandling av den enkelte. Mm. Og der kommer vi over til det neste spørsmålet, og det egentlig, hvis ikke vi bruker de dataene, så det noen andre som gjør det, som samler dem via diverse klokker og apper, ikke sant? Og etter hvert tilbyr ganske spennende personaliserte helsetjenester, som folk kommer til å bruke hvis ikke de får tak i dem i hjemlandet gjennom vårt offentlige system. Og disse folka samler ikke bare data, jeg tror det som veldig viktig for folk å forstå er at det også algoritmer eller disse modellene, ikke sant? Når du forsket på dynamikken bak kjemi og kreft, ikke sant? Så lagde du noen modeller om hvordan dette egentlig funker, ikke sant? Og det hadde du noe data for. Hvis vi tenker at de har 1 000 000 000 000 ganger mer data, ikke sant? Og så leter de etter mønstrene, og så lager de modeller med kunstig intelligens og så videre, så får de til utrolig mye spennende måte, både på tjenestesiden og på det å forstå siden. Og de kaller jeg de nye algoritmeherrene, ikke sant? Fordi deres helsemodeller blir da styringsmodeller også for vårt helsevesen, hvis ikke vi sørger for at vi utvikler våre egne. Og hva tenker du der? Hvordan skal vi, i hvilke områder kan vi lage våre egne modeller? Hvordan jobber vi videre da med digitalisering utenom data? Det jobbes jo mye på mange områder, og man har jo for eksempel testet ut kunstig intelligens i forhold til å se på hudkreft, føflekkreft. Så har man jo kjørt mange bilder igjennom for å se liksom, til slutt så ble jo maskiner bedre enn legene til å få si, er det kreft eller ikke kreft. Det som litt skummelt som man skal vite om kunstig intelligens jo at man kan ikke alltid gå tilbake og se på disse algoritmene, hvilke slutninger var det ble betrukket på? Hva var det som bestemte at nettopp denne personen hadde kreft eller ikke kreft? Slik at det kan på en måte galoppere litt fra oss, så vi vil ikke, jeg tenker i alle fall det, at vi vil fremdeles være nødt til å ha leger som kontrollerer at disse svarene er riktige, at vi ikke bare skal lene oss på computere og algoritmeteknologi. Men det kan være et veldig nyttig verktøy til å få unna helsekøene, til å gjøre en del grunnlagsarbeid for oss i samarbeid med folk og medisinsk personell. Mm. Jeg er helt enig med deg, og jeg tenker egentlig på både AI i helse og AI, altså kunstig intelligens i alle de andre områder, som et nødvendig verktøy
men som på en måte litt sånn kontekstblindt, ikke sant? Og vi må ha mennesker som tolker svarene, og kanskje også, som du sier, holde litt i ørene dette verktøyet, sånn at ikke det får lage modeller som ikke vi kan leve med, da, eller som ikke vi ønsker å leve med. Absolutt. Men derfor må vi forstå det, og vi har egentlig, det tredje spørsmålet mitt går egentlig litt på noe du har snakket om allerede, og hvor ser du Norges unike posisjon og muligheter i denne gjennomdigitaliserte teknologiske fremtiden? Der har vi snakket litt om disse unike datasett som vi har, bare vi får brukt dem fullt ut. Jeg har lyst til å spørre deg også litt grann om altså litt mer på helsesiden. Jeg har hørt at det vi gjør for eksempel med kreftforskning, vaksiner, altså at vi har en del verdensledende forskning på helse, uten at vi har en sånn felles forståelse av det. Er det noe du kan lære oss om det? Jeg kan vel ikke lære dere så mye om det i detalj, men jeg ser at vi har veldig gode verdensledende miljø på mange områder. Men vi blir ofte små, og det vi ser det strander på, for å, at du har veldig gode forskningsgrupper som utvikler ting som er på internasjonalt veldig høyt nivå. Og så forsøker man å starte opp bedrifter, man etablerer seg, og så mangler det i der man må investere og ta det spranget opp. Og spesielt på helseforskningssiden, så er det et langt lerret å bleke med uttesting som kan gå over år. Og der mener jeg at vi er ikke flinke nok i Norge til å dytte helsenæringen videre til å bli solide bedrifter. Det jobbes med, det kom jo en helsenæringsmelding for ikke så lenge siden, som tar opp en del av disse problemstillingene. Men jeg tror at en del av disse miljøene i Norge er veldig kapable til å gjøre det veldig godt internasjonalt, men vi må gi dem den riktige dytten fra statlig side til å komme dit. Mm. Og der har jeg bare lyst til å følge opp med et spørsmål, Marianne. For det som vi kunne hatt som en unik fordel, det er dette rike offentlige apparatet vårt, ikke minst på helsesiden. Altså, det er aldri nok penger for helse, for det er, behovet er uendelig. Men allikevel, hvis du ser våre sykehus, de har utrolig god infrastruktur, de har veldig kunnskapsrik helsepersonell, oppdatert helsepersonell, de har gode data, de har gode verktøy, maskiner og så videre. Men jeg synes de er litt treige innkjøpere. Altså, de tenker på alt som en kostnad, i stedet for å tenke på ting som en investering. Ikke sant? Og vi vet jo ikke nødvendigvis hva vi skal spare og tjene på alt dette nye, men hvordan kan vi få hjelpe dem til å investere som kjøpere da, i de nye mulighetene? Ja, det er et veldig godt spørsmål, og jeg tror kanskje man er blitt veldig budsjettfokusert. Kanskje kom det med etablering av helseforetaket som organisasjonsmodell, men det blir veldig fra det ene til det andre. Jeg tror den problemstillingen også vil komme opp nå i forbindelse med covid-19, beredskapslagret, ikke minst. For vi ser jo, hvis du går tilbake og ser på hva sier helsedirektoratet om en pandemi, var vi forberedt? Ja, i dokumentsform så var vi forberedt. I dokumentsform hos helsedirektoratet så finner du hva skal man gjøre, helseforetaket skal ha beredskapslagre som er på den ene eller den andre måten. Men første vi hørte var jo, vi har bare lagre for en uke, ikke sant? Så hvor svikter det? Og det må jo komme opp. Og det kan nettopp være, kanskje i forhold til det du sier om at man tenker ett år av gangen. Man tenker budsjettår, og man har litt for lite flink å se lenger frem. Fordi man blir styrt av de årlige budsjettene. Og det kan jo si at det kan jo ligge i vår budsjettmodell også, at man bevilger penger hvert eneste år. Man vet ikke hva har man til neste år. Men vi har jo mye å hente på å åpne mer på offentlig innkjøp, slik at flere kan komme inn, også mindre foretak. Det har vi absolutt mye å hente på. Særlig de mindre foretak, for der er det også sånn at disse innkjøpsregler og anbudene
blir så veldig på en måte kravstore i forhold til størrelse og i forhold til antall år bak seg og sånt, at vi går glipp da av hele gründerverden. Ja. Ja. Men to neste spørsmål dreier seg om de nye jobbene de vi skaper, ikke de vi beskytter, og regulering som stimulerer innovasjon, ikke begrenser innovasjon, men de hopper vi over, fordi jeg har lyst til å bruke 2-3 minutter på siste spørsmålet, og det livslang læring nå og her. Vi veldig flinke til å snakke om livslang læring, men jeg synes det forblir litt for mye på sånn 17. mai-nivå, talenivå. Alle enige om at det viktig, og alle enige om at vi alle må, men jeg ser fortsatt alt for lite, altså alt for få selskaper for eksempel, som straffer sine ansatte som ikke tar seg de 40 timene de har fått fri da, til å lære, for eksempel. Altså, hvordan måler vi, hvordan belønner vi, hvordan inspirerer vi livslang læring? Og det jeg har lyst til å spørre deg om der, Marianne, altså, du som en leder fra NTNU. Jeg synes dere utrolig flinke. Flinkeste i verden, synes jeg. Til å drive med opplæring på gode, praktiske ingeniører. Ikke sant? Folk som tenker selv på en kjempemodig teknisk måte på tvers av veldig mange tekniske fag. Dere har blitt utrolig flinke nå til å blande det med samfunnsfag også. Men jeg synes at det et stykke å gå i forhold til bedriftsintern opplæring, og det å spre den læringen fra å være en sånn engangsprodukt, ikke sant, som du gjør i begynnelsen av arbeidslivet ditt, til å være noe som faktisk på en måte vi kan gjøre hele livet. Da. Og jeg mistenker at det har noe med hele strukturen å gjøre, at man vant til å lage studiepoeng for heltidsstudenter, og det det man egentlig får penger for da. Og det det man måles på også. Så hva skal til for at det etablerte utdanningsapparatet kan være virkelig effektivt for livslang læring? Det jo et veldig stort spørsmål. Og så har jeg opplevd i denne debatten, jeg har stått i den i mange år, at næringsliv på sin side vil ha mer kurs, mens akademia sier at jo, men vi blir begrenset av systemet, av reglene, ikke sant? At man kan ha, at akademia har egenbetalingsforskrifter, vi skal ha gratis utdanning i Norge, og vi kan ikke tilby den samme utdanningen for bedriftene for betaling, ikke sant? Det har liksom vært det store dilemma som man har stått i livslang læring. Samtidig så har man kanskje hatt betalingskurs, og man har hatt akademiske kurs med studiepoeng og grader, ikke sant? Og koblingen der har vært vanskelig. Og jeg må jo si at man har jo tatt 7 milsteg de siste årene nettopp på å komme videre. Fra å stå i hver sine vanntette siloer, akademia og næringsliv, så skjer det veldig mye samarbeid. Og det skjer på og satsingene for å få til livslang læring skjer nå langs flere akser, ikke sant? Vi har jo det som vi kaller bransjeprogram, som det næringslivet selv som definerer hvor det vi trenger mest opplæring. For vi skal jo gå fra, som du sa, at man ferdig utdannet og går ut og jobber resten av livet, til at man må lære hele veien. Vi helt avhengig av det, med den raske endringer som skjer i samfunnet og teknologiutviklingen, så må vi utdanne oss langs med for å kunne holde tritt og være aktuelle for arbeidsgivere. Samtidig så må vi legge til rette for at universiteter utvikler flere kurs som kanskje kortere, samlingsbaserte, slik at arbeidstakere kan både jobbe og ta kurs samtidig, ikke sant? Og det har man kanskje vært for lite flinke til, men man har heller ikke hatt noe insentiv til det. Det har ikke vært noe finansiering av disse kursene for universiteter til å gjøre det. Og for ikke å forglemme, så har jo vi også nå satset på at fagskolene også skal tilby disse kortere kursene for næringslivet. Så det skjer veldig mye. Jeg må jo da nevne denne nye stortingsmeldingen om
om lære hele livet, kompetansereformer eller kompetanseløft om du vil, som nettopp tar i seg det. Og vi hadde jo liksom planene lignet opp, nå skal vi gjøre det i forhold til sånn vi står nå. Så kom covid-19. Og jeg er svært bekymret for hva skjer med næringslivet fremover. Jeg tror mange vil gå over henne. Vi ser at mange er permittert eller arbeidsledige nå. Hvordan skal vi få dem inn igjen i et arbeidsmarked? Hvordan skal vi få etablert disse nye arbeidsplassene? Så jeg tenker at den kompetansereformen er viktigere enn noen gang. Å følge opp den enkelte til å bygge seg opp og bli aktuelle arbeidstakere. Om ikke det blir i den bedriften man var før, så må man være konkurransedyktig til å få jobb i en ny bedrift. Og sånn at det blir kanskje noe av det viktigste vi gjør nå, blir å få opp den kompetansereformen og bidra til at arbeidstakere kan utdanne seg videre til et nytt arbeidsliv. Veldig bra. Da bruker vi bare 5 minutter på å høre litt grann om, nå har du begynt å snakke egentlig om nye perspektiver fra covid-19, men litt sånn, de mest spennende prosjektene du holder i nå, og kanskje den viktigste læringen fra dem. Kanskje jeg kan starte med at jeg spør deg, hvor lenge siden er det du ble politiker? Er det 3 år siden? 3 år siden. Ja, 2017. Hvis du må velge, la oss snakke om 3 år i stedet for 1 år, men hva er det viktigste du har jobbet med, og hva er den største overraskelsen for deg? Og det var et vanskelig spørsmål. Jeg tenker, jeg har jobbet veldig bredt siste året, kan jeg si, i forhold til, jeg sitter jo i utdannings- og forskningskomiteen, og der har jeg jobbet veldig mye med internasjonalisering av utdanning, så jeg har utviklet ny politikk på det området, som da blir Høyre sitt innspill inn i den studentmobilitetsmeldingen som kommer nå. Skulle komme denne våren, nå er jeg jo litt forsinket, men den kommer i disse dager. Fordi at jeg er veldig opptatt av at vi, bedriftene våre er i et globalisert næringsliv. Veldig mange jobber internasjonalt, da må også dem vi utdanner være klar for det. Kjenne til ulike kulturer, være forberedt på det som møter dem der ute. Så det er perspektivet på den. Så jeg tenker at både morgendagens arbeidstakere og ledere må kunne internasjonalisering. De må ha kompetanse på det når de kommer ut. Så det andre har vi jo snakket om som jeg har brent mye for, det har jo vært det her med helsedata, bruk av dem, få dem til ut i forskninga, men også til å kunne ta i bruk nye medikament, og også få opp antall kliniske studier i Norge, for der er vi alt for dårlige. Og jeg har tatt initiativ til å få til da en felles nordisk satsing på kliniske studier, for det sitter også i Nordisk råd, så har jeg tatt opp der, og det var altså stort gehør for at vi som Norden kan være sterkere da innom kliniske studier, og få å være attraktive for å tiltrekke oss større kliniske studier. Det siste som jeg har jobbet mye med det siste, det er jo helt i andre enden av skala, kan jeg vel si. Jeg og mannen min, må jeg vel si, vi har jobbet mye for å få ut til folk hva er egentlig thorium og thoriumbasert kjernekraft. Fordi at jeg ser at der er det muligheter. Vi snakker nå om hva skal være fremtidens energikilde, det skal være klimavennlig, få ned CO2-utslippene, og det får du faktisk med kjernekraft. Men med en gang man sier kjernekraft i Norge, så tenker vi Tjernobyl, Fukushima, nedsmelting. Dette her vil ikke vi ha i landet vårt. Andre land kan ha det, men vi vil ikke ha det. Men det vi ser er jo, som er spesielt med thorium, er jo at med en viss type reaktorer, så kan man unngå den nedsmeltingsproblematikken,
Og det er også mye mindre radioaktivt enn en typisk uran som, som brukes ved kjernekraftverk i dag. Så, så vi har på en måte startet, vi har skrevet mye kronikker. Jeg skal ta det opp med olje- og energiministeren nå. Og hvorfor ser ikke vi på det? Fordi at Høyre har hatt det på programmet sitt tidligere år, men det har blitt nedstemt i Stortinget. Man har satset på forskningsprosjekt på det, men så man, legger man jo ned Halden-reaktoren på Kjeller, og, og det strander. Det skjer en voldsom utvikling der ute. Vi har mye thorium i Norge. Vi har faktisk så mye thorium at hadde vi brukt det som eneste energikilde, så hadde vi hatt nok energi med dagens forbruk i neste 2500 år. Det er ganske mye energi. Og uten CO2 eller andre klimagasser. Så jeg tenker vi må i hvert fall se på det, og se på muligheten for veldig mange andre land. Satser stort nå. Kina og India er størst. USA kommer kraftig etter. Og jeg tenker at Norge også bør være med og sikre seg en del av IPR-en, og ikke bare bli råstoffleverandør, hvis det er det det kommer til. Så, men ja. jeg støtter dere på thorium 110%, og har vært fascinert av stoffet siden Alf Bjørseth sitt arbeid. Ikke sant? Der også var han 10 år foran, forut for sin tid. Men jeg lurer på, når det gjelder thorium, bare kunne man tenkt seg en modell hvor vi eksport... Altså, det, lite thorium kommer lang vei. Så hvis man hadde klart å beholde IP-en rundt disse kjernekraftreaktorene som var thoriumdrevet, og eksporterte både på en måte, plattformen og råstoffet, så, så kunne vi egentlig unngått den problematikken med overføring av energi, som, som gjør det så utrolig vanskelig da, å produsere her på utkanten av verden. Er det en måte å få den ut på? Ja, det kan jo si, og jeg tenker jo ikke at Norge skal utvikle sitt helt eget og i konkurranse med store nasjoner som allerede kommet veldig langt. Men jeg tenker at vi må inngå samarbeid med andre som er kommet langt og være med på utviklingen, i alle fall ha forskning på det, være i front. For det tror jeg at vi kan. Vi har et veldig godt miljø nede ved Halden og på Kjellet. Vi er redde at vi skal miste den fagkompetansen som vi har der. Vi burde bygge videre på det, og i alle fall være med på utviklingen. Mm. Veldig bra. Helt på slutten da. Hva var den største overraskelsen din? Tenker du i... Som politiker? Ja. Nei, det er vanskelig å svare på, altså. Største overraskelsen. Kan jeg dra deg ut på det du sa til meg før opptaket? Det må du gjerne gjøre. For jeg synes det der poenget ditt med at du var overrasket over hvor langt enkeltpersoner kan komme med å formidle sine saker på riktig måte, altså hvor mye individer kan oppnå politisk, at det var overraskende for deg. Det synes jeg er et utrolig flott og stort og viktig poeng da. Ja, absolutt. Det er et godt poeng, og som du sier, det var faktisk noe som overrasket meg. For dagen på Stortinget er jo veldig mye å ta imot enkeltpersoner, ta imot organisasjoner som fremmer sin sak. Og noen er jo veldig flinke å fremme sine saker, stopper barrikadene, demonstrerer, får ut i avisene, og det blir utøvd et press. Og det er jo sånn, jeg tenker jo at vi skal ta imot alle argument vi kan få. For det er ingen av oss, hverken på Stortinget eller andre politikere, som sitter på en breddekompetanse som gjør at vi vet best i alle spørsmål. Overhovedet ikke. Og selv i problemstillingen som er utformet av departement som er faglig tunge, så ser ikke vi alltid hvordan rammer det folk der ute. Eller, for det vil vi være positivt for noe, men det vil alltid ha en nedside også for andre. Vi klarer ikke å finne den optimale løsningen. Derfor er det så viktig at folk sier fra at man kommer inn med sine argument, og jeg ser ofte at man når gjennom med det. Og det kan jo være av to grunner. Det ene kan være fordi det er veldig gode argument,
Men også kan det være at man utøver et så stort trykk at enkelte politikere tenker at for å bli valgt igjen neste gang, så må jeg faktisk være med på det her. Jeg får for stor motstand, jeg kan ikke stå i det. Og noen ganger så fører jo det til at vi får ad hoc vedtak i Stortinget som kommer over bordet mens vi behandler saken, som kanskje ikke er like godt gjennomtenkt. Så det er jo ulempen med det. Men i stort så tenker jeg at i det demokratiske systemet vi har i Norge, så har mann i gata, for å si det sånn, har en unik mulighet til å påvirke politikken ved å skrive brev, skrive kronikker, være der ute og si fra hva man mener. Det tenker jeg kanskje det fineste med det systemet vi har. Og jeg tror det egentlig utrolig viktig å minne folk på det, for demokratiet fungerer bare så lenge vi aktivt med. Ja. Alle sammen, egentlig. Marianne, har du noe form for, kan vi hekte på noen form for sitat på deg, som vi kan bruke senere når vi skal referere til deg og denne samtalen? Jeg sier jo det at jeg er jo kanskje litt i overkant opptatt av å være etterrettelig, at det skal være faktabasert, det som jeg kommer med. Det opplever jo at jeg opplever at det blir godt tatt imot der ute når jeg er i diskusjoner med fagmiljøer og sånn. Det er jo ikke alltid like lett å komme på i media når man er veldig faktabasert. Men jeg vil kanskje si det at jeg foretrekker da kunnskapsbasert politikk foran retorikerpolemikk, kan jeg si det sånn? Det er veldig bra. Og det forkorter jeg da til data, ikke slagord. Ja. Jeg ser jo som du sa innledningsvis at veldig mange er veldig dyktige, setter seg inn i saker og er kunnskapsbaserte i det de legger frem. Og så har vi fremdeles en vei å gå i forhold til at vi fort slagordbaserte blir retorikk og kanskje ikke så gjennomtenkt alt som vi kjemper gjennom. Veldig bra. Marianne Sinnes Emblemsvåg, tusen takk for at du var med oss i Learn og lærte oss masse om ny teknologipolitikk. Takk for at vi kom med. Det har vært veldig hyggelig samtale. Takk til dere som lyttet.